Velkommen til oss. Oi. Oi. Her er vi helt gående i parken da. Det var en lang dag. Har du vært på jakt? Lang og mindre i dag. Vi har vært på jakt og sett masse elg og skutt elg og veldig fornøyd med nydelig sånn. Kommer du på baksiden, så lurer på Jago om du må ta den der. Ta den stien. Ta den. Det er jo en til, ja. Det tror jeg er den veien vi... Ja, den som vi så. For da kommer ja, vi den vekke fra deg, ja. Ja, du gjør det. Du kan gå bare langs bekken her, da, til du kommer til den. Nei, det er en sti der. Ja, der, og så rett opp, og så... Lurer jeg på om du kommer inn langs bekken her. Du skal jo inn. Du skal jo kjøre inn bomveien. Ja. Over myra. Ja. Akkurat når du kommer over myra, så går det en vei opp til venstre, en bakke opp. Ja. Følger du den? Nå er vi på Søråsen, oppe i Gol, Nes kommune. Så det er egentlig like før du kommer opp til Gol. Så kjører du opp og heier mot, mot Bangen, egentlig heter det. Kristoffer, nå står vi med den hytta der. Er det den stien som går rett med den hytta oppover? Ja, når du står og kikker mot hytta, så... Vi er rett til venstre, ikke sant? Bak hytta på nå, da. Pumper ikke han, da. Se om det står noe elg i kantene her. Ja. Det er jo over en kilometer, så jeg tror det er alle huset som har hørt den. Står på samme plass på 900 meter. Og så har Ove en alle hus rett inn på her på 1,3 eller... Så 1,3. Ja, nå må vi gå med losen, du, da. Det er ikke noe stress. For det er mange ganger som man får lov å stå litt. Grann. Vi først har fått det til å stå. Hvis vi da er litt kjapt innpå. Da har ikke losen fått satt seg godt nok. Kanskje sånn at... Ja, la det få lov å stå litt. Så. Nå er elgen veldig observant i starten her. Ikke sant? Når det går seg til litt og begynner å bli litt leie av hunden og det, så vi må bare ha is i maven og så
Ikke gå inn og strekke det. Og her vi står nå, vi skal gå bort der. Det er jo en jævla god post. Og det er vannet der. Og så er det vann nær forbi. Så hvis ikke de vil legge på svøm, så kan de gå midt imellom her. Og det var der han gikk i stedet, så... Det er jo perfekt, og så står hunden i los der inne. Og den, hvis den var så svær for noen år siden, tenk hvordan er det nå. Syk. Ja, dette var... Dette har vært en fin... 1, 2, 3, 4, 5... En fin 12-dager. Det er perfekt. Vi har blitt enige med å skyde kun 10-dager oppover. Så den hadde gått fint på kvota. Når det blir 3-4, når han 4,5, så begynner det å bli mer og mer egen rådyr. Skjønner de det at det er skummelt å komme inn, bli koblet eller... Har du ikke stått mer enn en halvtime, 3 kvarter i los, så er det fint at han bare får lov å... For jeg ser det, det vandrer mye der oppe, det står ikke sånn helt bomstille. Så nå vil jeg at det skal få stoppe opp litt. Eventuelt kanskje kommer det denne veien, det kan jo være en mulighet. For det var jo hver forandring han kom herifra. Hvis det er en eller annen åring, de vil kanskje ofte tilbake igjen, muligens til utgangspunkt, eller... Så det kan være en god idé å stå og vente. Men hvis ikke han kommer noen vei og bare står, så begynner vi å nærme oss forsiktig opp inn på losen. Så da er det egentlig bare å hverken knekke kvist, eller passe på at ikke vinden begynner å snurre, eller hvordan. Vi må kanskje bygge bare hele veien rundt for å komme inn andre veien i vann. Så bruker jeg sånn for litt grann for å se hvordan draget. Og det er jo helt perfekt nå. Det går den veien. Så vi har jo ideell vind her nå, for å gå innover på hunden. Men jeg synes det er fint å stå og bare høre på han litt. Endelig, i går, slapp jeg hunden på morgenen. Så løp han etter elg, uten at det sto noe særlig helt frem til i 2 tider før jeg fikk tak igjen. Så det er litt kjedelig for han. Når han endelig får tak igjen, så gjør det ikke noe. Da får han stå litt. Han står oppe på toppen der, så det er ikke alltid like lett å snige seg opp i motbakke her, men... Det er 400 meter i luftlinje. Det er klart det er veldig dyktig da, så vi må bare bruke god tid da. Bare sjekke litt sånn at vi går riktig. Trekkene er litt sånn, så det er... Og bare rett opp. Nei, men jeg ser det er ikke noe kalvspor her. Så vi tar vel en kalv til, om ikke det. Men jeg går av radioen litt nå. Det var der. Vi går opp litt der, og så gir vi av sekken etter hvert her.
Flink ut, Storm. Ja, flink ut. Ja, flink ut. Fy fader. Det er jo både trist og gøy, men det er ofte kalvene, altså. De er søren med vanskelig å få til. Storm, ja, vær der. Så flink ut, altså. Ja da, jeg bare glemte min borti. Kommer litt blod ut her, ser du. Bare tømte den litt grann for. Ta flink ut, du. Ja, stakka kalven her. Den var fin. Ja, den var fin, altså. Det er himla mange år siden jeg har skytt kalv. Det er alltid det gøyeste, men vi må jo nødt til å ta de her. Vi har jo 13 elg som skal tas her, så hvis ikke vi skyter noe kalv, så... Det er en helt grei kalv, det er jo ikke noe svær kalv, men den er en 50 kilo, ser man nå. Her har de jo, vi har jo 60, nesten 60 000 mål, så har vi jo 13 elg vi skal ta på dette området, da... Nytter det ikke bare å være selektiv hele tiden. Da. Vi har jo faktisk 7 ungdyr kalv vi skal ta. Så da er det nødt til å gå noen av disse. Det, nå har vi spart. I går hadde vi det andre laget, og de ble enige om å spare den tvillingkyra som var der på andre siden. Så de har fått lov å gå. Det tok jo en single kalv i går, og så en single kalv i dag. Så det er jo veldig bra. Vi har enda flere ungdyr vi kan ta, og vi har en okse vi skal ha. Voksen ku egentlig skal vi også ha, men det er ikke noe, jeg skyder ikke den kua til kalven der. Ja, der var du flink, he. Og der fikk vi samarbeid, he. Der visste du jeg var der. He. Begynner å skjønne tegninger nå, Storm. He. Nei, vær her. Ja, den kua kan løpe. Å være her. Ja, være her. Hva er det fyr? Elia. Elgelia. Kan ikke være annet enn fornøyd nå. Med både storm, uttak her på 1,5 kilometer. Eller han tok vel gjerne ut litt før, men sto i hvert fall ikke før 1,5 kilometer i los. Da. Perfekt plass, så det er jo 100 ganger enklere, eller i hvert fall 70 ganger enklere å gå inn på en los her enn hjemme der vi er vant. Det er jo derfor vi har vært så fornøyd med å kunne få... Det er jo en drøm for min del i hvert fall dette her, å komme i disse her terrengene her. Godt med elg, store områder. Mye enklere å kunne stige seg inn på losene. Hjemme så er det gran og tett og opp og ned, så... Det er rett og slett en drøm å få lov å komme opp i sånne terreng og skikkelig gå på elgjakt. Altså. Rypestrengen. Her lukter kjennebrunstlukten her, og hun er jo helt seier. Det er en okse som har vært og tøyset litt i brunstålet. Så jeg tror bare vi kan slippe storm og se hva han gjør, så kan vi gå og hente 4-hjulene hvis han drar oss til. Det er jo en god sjanse det når det er brunstlukt, og det er at det kan være okse her i området. Ja. Det er jo oksen som liksom sparker i bakken, og så lar det stående, og så pisser litt oppi der, og
Han legger seg gjerne ned oppi det, og det er jo for å tiltrekke seg kuer. Det er jo et revir, og så det er rett og slett i brunsten de begynner med dette her. Og skal vise seg frem da. Så det er jo tiltrekning. Det samme som du gjør, Stian, hvis du skal finne på noe, så tar du deg og sprad litt rundt i unikken først. Drikke litt på stjerten, så det blir det samme. Kjenner du ikke den lukten? Jo, jo, jo. Kjenn det her. Det var ikke akkurat det brunstgrove ordentlig, men det er nok litt begynnelsen på ei, for det lukter skikkelig. Bare kjenn selv oppi det. Han har ligget her. Ikke lenge siden det. Det dro egentlig ned her, og så krysser det denne stien borti her, og så er det, nå er det på vei ut. Og så går det nordover nå mot hytta på en måte, men litt ut av terrenget. Vi er jo helt i kanten her. Så, men plutselig så drar det innover igjen, så det. Han er på 900 meter nå. Så vi skal jo den veien. Det kan jo være med å høre han, hvis vi er heldige at han står inne der.